begynnelsen. Jeg vil høre du skrive navnet mitt. Hva mener du? Jeg vil høre du skrive navnet mitt med knellede i hore. Portnok! Ligger han ikke i skogen? Som plass sist gang. Tror du det hadde stått her hvis dop lå i skogen? Hvor faen er dopebrokk? Alt vi fant i skogen, det var han fyren her. Kjenner du han eller? Dopen eller pengene? Du så vet du hva som skjer. Klokka 12, Frank! Thank you.
Yeah, yeah, yeah. Livet går ikke alltid som vi skulle tro. Men, rocken! Den tar jeg med meg til helvete!